På videregående så gikk jeg jo en realfagsspesialisering, og da snakker man jo veldig ofte om at sivilingeniørstudiene på NTNU er liksom det beste du kan gå da. Drømmen er jo å jobbe med legemiddelutvikling. Jeg angrer ikke det hele tatt på at jeg har søkt dette studiet. Det er beste valget jeg har tatt. De første årene har vi mye sånne introfag for å hjelpe oss med valg av spesialisering. Det er en veldig fin blanding av både fysikk og kjemi. Det blir jo mye matte og programmering og koding. I tredje klasse så kan vi velge retning. Du kan velge etter hva du selv er interessert i. Studieretningen som jeg har valgt, den går veldig i dybden på funksjonelle materialer. Jeg valgte kjemi som spesialisering fordi det hadde vært gøy å redde verden litt og gjøre en liten forskjell. Når du er ferdig med å studere dette studiet, så har du veldig mange valgmuligheter. Man kan anvendes til veldig mye. Man kan jobbe med forskning, eller så kan man gå inn i industrien og jobbe på prosessanlegg. Man kan jobbe på smelteverk, jobbe som en ingeniør i offshorebransjen. Jeg låste meg ikke til et spesifikt yrke når jeg valgte å studere dette, så det var veldig betryggende for meg da. Vi skal studere dette studiet fordi at det er et fagfelt som har utrolig mange muligheter. Du bør studere master i industriell kjemi, materialer og bioteknologi fordi det er bra studentmiljø, du er med på å utvikle ny teknologi og du er med på å skape fremtiden.